Har du lyst til å bo moderne, fint og sentralt? Da har vi nå en flott mulighet på lager sentralt på Kirkelandet. I Fløyven 2 selges det nå en nyere treromsleilighet med carport, garasje og balkong. Leiligheten ble oppført i 2011 og har god moderne standard. Innendørs finner vi en stor og lys stue med vedovn, fine fargevalg og god plass til spisestue. Det lekre kjøkkenet kan by på lyse flater, integrerte hvitevarer og innredning fra HTH. Badet er lekkert og flislagt med varmekabler i gulvet. Her finner vi også vegghengt toalett, dusjvegger og pen innredning også fra HTH. Det er også en praktisk gang, bod og to soverom. Hovedsoverommet kan i tillegg by på et romslig og praktisk garderobeskap. Her bor man lettvint og fint med egne parkeringsplasser. I tillegg har man god avstand til både flotte turområder i Vandamann og alle byens fasiliteter. Vil du ha mer informasjon om din bolig mer? Ta kontakt med meg. På 993 17 11 eller erik@viseiendom.no.